Nes, ja. Jeg, han har vist sånne. Han ble tatt av tyskerne. Og nå ble han drept i går. Ja, sa det er ikke noe bra om etter krig. Men vi må holde oss forsiktige og holde oss på lav profil og vært veldig, veldig forsiktige. Få tyskerne tag i oss, så er vi så godt så ferdige. Spesielt du som lager aviser. Det er veldig god innsats. Du må være viktig forsiktig med at de tar deg. Ja, skal ikke. Skal prøve ikke det. Ja. Det var vel egentlig ikke det vi var her for. Nei. Vi var her for å planlegge sabotasjeangrep mot tyskerne. Jaha. Dette var spennende ut. Hva synes du vi skal begynne med? Donau, det er et problem. Den frakter jøder og norske fanger daglig til tyske konsentrasjonsleirer. Ja, jeg tror jo, men den kan bli litt farlig, så vi får se hva tid vi får gjort det. Ja. Ja, men du, jeg har hørt at de oppvarer nede i idrettshallen, rett der nede i gardet, så har jeg hørt at de oppvarer tyske fly, flymotorer og flydeler. Skal ikke prøve å se om vi får smengt denne lukten, så holder vi i hvert fall nede av himmelene i noen dager. Jo, det kunne jo vært. Det er bare å fjerne. Men jeg tror vi starter med motorhallen. Ja, det gjør vi det. Skal vi prøve å få tatt motorhallen i løpet av uka som kommer, og så ser vi heller om på Donau i løpet av neste uke og månedene. Ja. Avtale? Ja. Ja, avtale. Ja. Hva er det du holder på med? Nei, jeg bare tegner litt, jeg. Hva er det du har fått med? Nei. Propaganda? Nei. Du klarer meg.